hvert fall enn så lenge vet om Berisha på benken etter at han har vært skadet. Lagt opp fra Soltvedt. Hagelskjær til Mannsverk I sin vante dype rolle. Prøver en stikker, og den god også mot Haugen. Haugen kommer fri her. Grødem på bakre. Og så ligger det fri, og Kitolano åpner skåringen etter 5 minutter. Ikke så tidlig som vanlig, men Erik Kitolano, han har blitt en spesialist I å skåre tidlig. Svært lite. Det nesten så du ikke tror det man ser. Igjen så det Haugen som så giftig når han ligger som starter. Innlegg som ikke blir så ren. Og her Kitolano. Dette han gjort. Det nesten så du tror du ser repris av både Vålerenkampen og Køppkampen mot Sarpsborg. Han legger seg I dette rommet her. Han tålmodig, han våken. Og når han får ballen I beina så vet vi at han presis. 1-0. Igjen en drømmeåpning for Molde. Og mareritt start for Sarpsborg. Opp mot Lundqvist. Skaffer seg plass der Lundqvist. Har muligheten å slå inn her. Velger annerledes. Spiller Opseth. Og en avslutning som Karlstrøm har lite problemer med. Kitolano. Han kommer seg fri. Det så leket gjort. Erik Kitolano. Så en dårlig passning da, opp mot Brynilsen. Dette ikke over for Brynilsen. Han har mye plass ut til det venstre for Molde. Brynilsen prøver skuddet. Åh, så går den inn! Han må sprette ballen virkelig I Moldes vei. Og Sarpsborg på sin side. Ditt uheldige. Det nesten ikke til å tro at det der ble skåret. En gang, to ganger. Og så tror vi at det bremser litt opp I det han treffer dårlig med den passningen der. Men Ole Brynilsen krummer nok inn og setter fart. Kitolano som ligger inne, venter tålmodig. Og så han jo selvfølgelig til slutt da, heldig, ser vi han skaffer seg litt rom her, heldig, stikker pannemasken frem, ja. Og så blir det jo nesten et komisk mål. Jeg sitter her fra reise, så jeg sikker på at denne kommer til å gå utenfor, men for en spiller som I den flyten som Kitolano nå, så det nesten så han bare trenger å komme på ballen inn I 16 meter, så det mål. Fortsetter å gå med den samme spissduoen, Erling Mo, ingen grunn til å gjøre noe annet. Når de leverer på dette nivået, Brynilsen også 9 mål siste 8 matchene. Her kommer Sarpsborg. Det blir spissvinkel, det blir en vanskelig posisjon å score fra. Reinhardsen prøver skuddet. Grødem rister av seg Maigaard. Målforsvarende som gjør at den passningslinjen over til Maigaard kanskje blir blokkert. Soltvedt med innlegget. Bakre stolpe får Hedda tilbake, og Lundqvist, og reduseringen et faktum. Han skårer på Akerstadion igjen. De har vært gode til å forsvare egen boksmålet, men der var det over. Bilbål og Sarpsborg, vi ser ned disse her innleggene til Soltvedt. Mot bakkastolpen blir da hendet inn, og der Lundqvist våken. Det elegant I det han får en perfekt bue på den heddingen. Daler ned I... Fra Soltvedt, så snuser den, og det en bra mulighet for Maigaard. Kommer seg fri på første stolpe. Soltvedt løper den inn mot Reinhardsen og de andre, og så Opseth der helt fri, men setter seg jo på ballen av Karlstrøm og klarer å avverge en utligning. Og så vel Jeppe Andersen som skal få det gule kortet. River tak I Ola Brynilsen på full fart fremover. Kan ha vært en fornuftig vurdering det for å få sørge for at Molde ikke får muligheten til å sette inn 3-1 før pause. Men der
Bilen klar. Tore Hansen blåser av han, og vi har fått en meget underholdende første omgang. Det er Kitolano. Første omgang som kunne ha endt, som Billborn så fint påpeker her, med at Sarpsborg utlignet helt på tampe. Det gjorde det ikke. Så Molde fortsatt med et forsprang når vi går inn i de siste 45. Bjørnbak legger den utover linja. Fardal Opseth får tråklet med seg ballen, og så er det muligheter ute hos Reinhardsen. Det ser jo Maigaard uten at han klarer å spille ballen dit. Se, der er det Mannsverk som får litt plass, og som prøver å utnytte den nå. Spiller Kitolano. Prøver skuddet til slutt, det er Kitolano. Han skåret to allerede. Et hat-trick i Molde, tror jeg. Hadde sikkert smakt meget godt. Vi står litt for i ro der når han skal få den avslutningen. Ikke nok kraft eller retning på den til å kunne true Kristiansen. Ja, tøff, tøff takling. Reinhardsen får det gule kortet. Godt løst av Sarpsborg. Det er Lundqvist som også er flink til å skaffe seg rom, og Tibbling kan utfordre Tidemann Hansen her. Rygger der Tidemann Hansen, Tibbling går for skuddet, og den går utenfor stolpen. Godt posisjonert og får avverget faren. Ja, så er det et smart overhopp av Lundqvist, gir Fardal Opseth muligheten. Og får igjen ballen her også Lundqvist, men Bjørnbak er på plass, og så vinkes det fra en offside også. Det er Magnus Grødem da, som forlater banen når Kristian Eriksen kommer inn, og så skal Sarpsborg også gjøre et dobbeltbytte her. Se jo nå at Viktor Torp står klar, Erik Vikne står klar. Eriksen inn her for Molde. Intensitet, kraft, energi, det er han en garantist for, og det trenger Molde i denne fasen av kampen. Og så får jo da også Sarpsborg muligheten til å sette inn på Vikne, men selvfølgelig Torp, Viktor Torp, har hatt en strålende sesong så langt, er en drivkraft i det offensive, er så kreativ, er så smart i sine løsninger. Sarpsborg-varianter i løpet av matchen. Får en fra Molde her. Ja, ah, det gjør vi definitivt, og det er Bjørnbak som holder på å sette den i lengste. Elendig åpning på kampen med dårlig klarering som førte til det første målet. Holdt på en ny dårlig klarering som holdt på å føre til 2-0, men har spilt seg opp. Se Opseth! Han er en smart avslutter. Prøver å tre den ned i hjørnet på de kampene og minuttene han har fått. En del innhopp, selvfølgelig. Og det er nummer 8 mot nummer 8, og Sivert Mannsverk med det gule kortet. Stortvedt, bra slått igjen! Og der er Karlstrøm, må gjøre en viktig inngripe. Ja, det blir så farlig på disse dødballene når de har den leveransen de har fra venstrefoten til Stortvedt. Så ser vi at Molde, de prøver å sette en høy linje, men det faller av tidlig. Det gjør at det blir sprekket, og det gjør at det blir mulighet til Sarpsborg. Strålende slått. I corner. Bak fra Tidemann Hansen, Jeppe Andersen som plukker opp. Nytt innlegg, og der da. Oi! Det er Fardal Opseth som forsøker seg på et brassespark. Vilje er bak dette her, men likevel så blir det farefullt spill. Ja, det er dramatiske scener her på Aker stadion. Han får det røde kortet der også, Fardal Opseth. Ikke vært like toneangivende som han hadde vært i de siste kampene. Samme kan for så vidt sies for Breivik, som har vært i fyr og flamme. Klar igjen, trenger minuttene. Mannsverk. At ikke han ble byttet ut, det er også et ganske klart signal om at han føler seg helt fin. Eriksen, inne foran, og der da sitter hat-tricket! Erik Kitolano, gratulerer med dagen! Snakk om å være på rett plass til rett tid! Kitolano på rett plass til rett tid. Eriksen også med en strålebevegelse her. Og så er det skorpion Kitolano. Får opp foten her. Ser jo egentlig ut som han er for tidlig inne der. Men får opp
Et slags helspark I luften her. Det elegant. Det en spiller I form. Ja, deilig for han å score I en andre omgang også da. Skårer stadig senere. Erik Kitolano da blir han farlig hvis han fortsetter på den måten. Fram mot Kitolano, så vet du Berisha på løp, så velger han annerledes. Kosa på full fart også. Kosa. Spiller denne støtte. Får en ball, prøver Berisha. Selvfølgelig betyr mye for Veton Berisha om han klarer å score I andre hjemmekamp på rad. Han kom jo inn I laget da, når Veton Berisha ble skadet. Tvang seg på en måte inn da, og har virkelig tatt vare på den muligheten han har fått. For Rosenborg der. Han fikk jo da sin første seier sist mot Tromsø. Matchen ser du på TV 2 Play. Inn mot Vikene. Så vinner Mannsverk. Så må Molde I kontroll. Så vi Martin Høyland som skal inn for Sarpsborg. Inn med sin løpkraft på Dekkerom. Sigurd Kvile som må ut, og da det vel Høyland på stoppeplass. Trenger spillere som Lundqvist som kan finne på noe smågenialt. Her kommer Kristian Eriksen. Det kan han også. Veton Berisha skyter. Det redder Kristiansen. Og det corny. Ja, han suger på flere skåringer her, Veton. Så skal Fjørtoft Løvik inn for Kristoffer Haugen også. Løvik. Og der Eikrem. Og nå kan han skåre rett ut. Men det gjør han ikke. Anton Skipper som redder den ballen på vei over streken. Bra til selvfølgelig, det Eikrem, men han velger finesse som han så gjerne gjør. Og da får Skipper satt frem en fot. Der vi har skrytt av Kitolano, hvor flink han Ja, noen siste bytter også da, for Tidman Hansen til Fjørtoft Løvik. Til Eriksen. Ja, inne der da, Veton Berisha. Og så Løvik der! Og så skårer han også for Molde, og det 4-1! Og endelig kommer det første Eliteserien-målet også da, for Mathias Fjørtoft Løvik. Det jazzfestival I Molde, og her spiller det for Molde. En lik bevegelse fra Eriksen som før siste målet til Kitolano. Et genialt overhopp av Berisha og Løvik som våken, som på tærne og som først I den duellen med Vikne. Stikker av gårde med ballen. Oysa, Kosa. Blir tøft taklet av Vikne som får det gule kortet. Løvik slår inn, det bra innlegg også, og den lander på motsatt, og Lindes setter 5! Fra bekk til bekk! Og Molde, de får den festdagen de hadde ventet på! Det så mye å feire! Ser vi Lindes står på bakkastet, ligger som jevn I sivet, tålmodig og smart I det han timer det. Får ball for en liten sprett først der, det vel Lundqvist og bommer der. Og da når du gir en spiller av Linnes kvalitet så god tid som dette her. Det vel dette. Det aller siste som skjer. Han blåser av der. Tore Hansen. Det ender med 5-1 til Molde. Dette dagens mann. Erik Kitolano I jazzkampen I Rosenhus by. Så skårer han 3 ganger.